Herregud. Do you really think your face will last forever? Do you really think your face? Det er jo litt spesielt album. Jeg føler at det var et sånt prosjekt hvor jeg ville teste ut å gjøre liksom alt selv. Bare det å være nominert er egentlig veldig... Det varmer utrolig, da. For dette er jo liksom... Det er vanskelig å bli sett nå. Husk på... Kjent folk her ute. Yes! Det er Edvard-prisen for populær musikk. Herregud! Gud av meg! Det er Edvard, statuetten som er laget av Magne Frivoldne. Jeg setter den der, jeg. Og det er diplomet. Herregud, dette er mitt bank. Dette får du for albumet Birthmark. Og jeg må jo få lov å lese juryens begrunnelse da. Hanne Høkkelberg er en kompromissløs kunstner som alltid er tro mot seg selv. Hennes sjette album, Birthmark, syder av nærmest ukontrollerbar kreativitet. Hanne Høkkelberg tøyer popmusikkens grenser og treffer lytteren med både letthet og tyngde. Herregud, tusen, tusen takk. Så tar vi klemmen en annen gang, Hanne. Herregud, jeg er helt sånn skjelven. Åh, jeg klarer ikke å forstå det. Du, det her varmer så utrolig. Det her er utrolig, ja, og for et fantastisk tidspunkt å få den på også. Ja, nei, tusen, tusen, tusen takk.